Jeg pleier å stå opp rundt klokken 6 på hverdager. Jeg pleier å stå opp rundt klokken 6 på hverdager. Jeg pleier å stå opp rundt klokken 6 på hverdager. Jeg lufter leiligheten så snart jeg står opp. Jeg lufter leiligheten så snart jeg står opp. Jeg lufter leiligheten så snart jeg står opp. Jeg dusjer og gjør meg klar før jeg drar på jobb. Jeg dusjer og gjør meg klar før jeg drar på jobb. Jeg dusjer og gjør meg klar før jeg drar på jobb. Jeg smører matpakke før jeg drar på jobb. Jeg smører matpakke før jeg drar på jobb. Jeg smører matpakke før jeg drar på jobb. Jeg sjekker værmeldingen før jeg bestemmer meg for hva jeg skal ha på meg. Jeg sjekker værmeldingen før jeg bestemmer meg for hva jeg skal ha på meg. Jeg sjekker værmeldingen før jeg bestemmer meg for hva jeg skal ha på meg. Jeg tar bussen til jobb og leser nyhetene på vei til jobb. Jeg tar bussen til jobb og leser nyhetene på vei til jobb. Jeg tar bussen til jobb og leser nyhetene på vei til jobb. Jeg logger inn på jobb-PC-en så snart jeg kommer på kontoret. Jeg logger inn på jobb-PC-en så snart jeg kommer på kontoret. Jeg logger inn på jobb-PC-en så snart jeg kommer på kontoret. Jeg svarer på e-poster før jeg begynner med dagens oppgaver. Jeg svarer på e-poster før jeg begynner med dagens oppgaver. Jeg svarer på e-poster før jeg begynner med dagens oppgaver. Jeg deltar ofte i møter i løpet av arbeidsdagen. Jeg deltar ofte i møter i løpet av arbeidsdagen. Jeg deltar ofte i møter i løpet av arbeidsdagen. Jeg tar en kaffepause sammen med kollegaene mine. Jeg tar en kaffepause sammen med kollegaene mine. Jeg tar en kaffepause sammen med kollegaene mine. Jeg spiser lunsj sammen med kollegaene mine i kantinen. Jeg spiser lunsj sammen med kollegaene mine i kantinen. Jeg spiser lunsj sammen med kollegaene mine i kantinen. Jeg skriver ned oppgavene jeg skal gjøre senere. Jeg skriver ned oppgavene jeg skal gjøre senere. Jeg skriver ned oppgavene jeg skal gjøre senere. Jeg handler mat på vei hjem fra jobb. Jeg handler mat på vei hjem fra jobb. Jeg handler mat på vei hjem fra jobb. Jeg sammenligner priser før jeg kjøper noe dyrt. Jeg sammenligner priser før jeg kjøper noe dyrt. Jeg sammenligner priser før jeg kjøper noe dyrt. Jeg leverer flasker til pantemaskinen når jeg handler. Jeg leverer flasker til pantemaskinen når jeg handler. Jeg leverer flasker til pantemaskinen når jeg handler. Jeg lager middag fra bunnen av flere ganger i uken. Jeg lager middag fra bunnen av flere ganger i uken. Jeg lager middag fra bunnen av flere ganger i uken. Jeg dekker bordet før resten av familien kommer hjem. Jeg dekker bordet før resten av familien kommer hjem. Jeg dekker bordet før resten av familien kommer hjem. Jeg rydder kjøkkenet etter middag. Jeg rydder kjøkkenet etter middag. Jeg rydder kjøkkenet etter middag. Jeg setter inn oppvasken i oppvaskmaskinen etter middag. Jeg setter inn oppvasken i oppvaskmaskinen etter middag. Jeg setter inn oppvasken i oppvaskmaskinen etter middag. Jeg tømmer oppvaskmaskinen neste morgen. Jeg tømmer oppvaskmaskinen neste morgen. Jeg tømmer oppvaskmaskinen neste morgen. Jeg tar ut søpla når den begynner å bli full. Jeg tar ut søpla når den begynner å bli full. Jeg tar ut søpla når den begynner å bli full. Jeg sorterer plast, papir og matavfall hjemme. Jeg sorterer plast, papir og matavfall hjemme. Jeg sorterer plast, papir og matavfall hjemme. Jeg vasker klær et par ganger i uken. Jeg vasker klær et par ganger i uken. Jeg vasker klær et par ganger i uken. Jeg bretter klærne og legger dem på plass. Jeg bretter klærne og legger dem på plass. Jeg bretter klærne og legger dem på plass. Jeg bytter sengetøy annenhver uke. Jeg bytter sengetøy annenhver uke. Jeg bytter sengetøy annenhver uke. Jeg støvsuger stua i helgene. Jeg støvsuger stua i helgene. Jeg støvsuger stua i helgene. Jeg vanner plantene når de trenger vann. Jeg vanner plantene når de trenger vann.
Jeg vanner plantene når de trenger vann. Jeg går en lang tur, selv om det regner. Jeg går en lang tur, selv om det regner. Jeg går en lang tur, selv om det regner. Jeg trener på treningssenteret etter jobb. Jeg trener på treningssenteret etter jobb. Jeg trener på treningssenteret etter jobb. Jeg sykler til butikken når været er fint. Jeg sykler til butikken når været er fint. Jeg sykler til butikken når været er fint. Jeg henter en pakke på postkontoret etter jobb. Jeg henter en pakke på postkontoret etter jobb. Jeg henter en pakke på postkontoret etter jobb. Jeg henter medisiner på apoteket når jeg trenger dem. Jeg henter medisiner på apoteket når jeg trenger dem. Jeg henter medisiner på apoteket når jeg trenger dem. Jeg betaler regningene mine i nettbanken. Jeg betaler regningene mine i nettbanken. Jeg betaler regningene mine i nettbanken. Jeg sparer litt penger hver måned. Jeg sparer litt penger hver måned. Jeg sparer litt penger hver måned. Jeg ringer foreldrene mine flere ganger i uken for å høre hvordan de har det. Jeg ringer foreldrene mine flere ganger i uken for å høre hvordan de har det. Jeg ringer foreldrene mine flere ganger i uken for å høre hvordan de har det. Jeg sender en melding hvis jeg blir forsinket. Jeg sender en melding hvis jeg blir forsinket. Jeg sender en melding hvis jeg blir forsinket. Jeg inviterer venner på middag av og til. Jeg inviterer venner på middag av og til. Jeg inviterer venner på middag av og til. Jeg setter av tid til hobbyene mine hver uke. Jeg setter av tid til hobbyene mine hver uke. Jeg setter av tid til hobbyene mine hver uke. Jeg leser en bok før jeg legger meg. Jeg leser en bok før jeg legger meg. Jeg leser en bok før jeg legger meg. Jeg ser på nyhetene for å holde meg oppdatert. Jeg ser på nyhetene for å holde meg oppdatert. Jeg ser på nyhetene for å holde meg oppdatert. Jeg hører på en podcast mens jeg lager middag. Jeg hører på en podcast mens jeg lager middag. Jeg hører på en podcast mens jeg lager middag. Jeg øver på norsk litt hver dag. Jeg øver på norsk litt hver dag. Jeg øver på norsk litt hver dag. Jeg planlegger neste dag før jeg legger meg. Jeg planlegger neste dag før jeg legger meg. Jeg planlegger neste dag før jeg legger meg. Jeg gjør klart klærne til neste dag før jeg legger meg. Jeg gjør klart klærne til neste dag før jeg legger meg. Jeg gjør klart klærne til neste dag før jeg legger meg. Jeg setter telefonen på lading før jeg legger meg. Jeg setter telefonen på lading før jeg legger meg. Jeg setter telefonen på lading før jeg legger meg. Jeg prøver å legge meg til samme tid hver kveld. Jeg prøver å legge meg til samme tid hver kveld. Jeg prøver å legge meg til samme tid hver kveld. Jeg besøker besteforeldrene mine når jeg har fri. Jeg besøker besteforeldrene mine når jeg har fri. Jeg besøker besteforeldrene mine når jeg har fri. Jeg går på biblioteket for å låne bøker eller studere. Jeg går på biblioteket for å låne bøker eller studere. Jeg går på biblioteket for å låne bøker eller studere. Jeg bestiller varer på nettet når jeg ikke har tid til å dra til butikken. Jeg bestiller varer på nettet når jeg ikke har tid til å dra til butikken. Jeg bestiller varer på nettet når jeg ikke har tid til å dra til butikken. Jeg slapper av i sofaen med en kopp te før jeg legger meg. Jeg slapper av i sofaen med en kopp te før jeg legger meg. Jeg slapper av i sofaen med en kopp te før jeg legger meg.